Menns hjerne sånn, kvinners hjerne sånn. Hva tenker du om det? Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke om det noe i det. Men det påfallende hvor interessert man i å finne den type forskjeller. Du ikke så interessert i den type forskjeller? Nei, veldig lite interessert i det. Så det ikke relevant å se på sånne hjerneforskjeller for å forstå hvorfor menn oftere blir ingeniører og kvinner oftere blir omsorgsyrker? Nei, det synes jeg ikke. Eller nei. Man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner ulike. Ja. Hva tenker du da? Da tenker jeg at det gammeldags forskning. Og mesteparten av den type forskning også tilbakevist i senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger om at hjernen skrudd sammen på forskjellige måter. Forskjellen mellom gutter og jenter egentlig bare kjønnsorganet? Nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og en del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, ingen forskjell. Følelser? Emosjonalitet, ja. Følelser. Interesser? Intelligens, altså kapasitet. Likt? Ja, i utgangspunktet likt, ja. Norske kjønnsforskere tror ikke medfødte kjønnsforskjeller relevant for å forstå hvorfor gutter og jenter interessert i litt forskjellige ting. Men jeg lurer på, hvis vi født like, hva da med undersøkelsen til Camilla Schreiner? Det viser jo at kjønnsrollemønsteren sitter ganske sterkt blant barn og unge fremdeles. Lorentzen mener at gutter og jenter tar opp i seg omgivelsens forventninger til hva gutter og jenter skal gjøre. Altså man håndterer gutter og jenter systematisk forskjellig fra dag 1. Så en sånn undersøkelse, ikke sant, hvor det går inn i et rom. Du har tatt på jenta blått og gutten rosa, og da går man bort til jenta og sier «Du er så søte deg», og så går man bort til... Hva gjør man da? Ut fra fargen. Det kan jo være sammen med babyen, som ligger der med et rosa teppe i vagna. Da kommer de voksne oftest bort og sier «Å, for en nydelig liten prinsesse, for en fin liten baby». Og hvis babyen har et blått teppe over seg i stedet, så kommer de bort og sier «Åh, for en tøff liten gutt», og så bokser de litt i magen og sier at «Du blir nok en staut kar». Og det klart. Det sånn fortsatt? Det faktisk sånn, ja. Big difference. Men are much more interested in the thing-oriented occupations, things like being an engineer or mechanic. Women, relatively, are much more interested in the people-oriented occupations. Could the reason for this pattern be that women all over the world are, they are encouraged to, you're a woman, to communicate, to talk, to be social? Well, it's possible, and certainly there's some truth to that, but you would expect it to change somewhat across countries if cultures were a big influence on this. It was absolutely consistent across the 53 nations. In other words, that was every bit as strong in Norway as it was in Saudi Arabia or Pakistan or India or Singapore or Malaysia. It was just, that's a big difference between men and women. And it seems to be a big difference in all the 53 nations. Men hva tror Lippa årsaken til disse tverrkulturelle kjønnsforskjellene? When you see a result like that, where the two lines are pretty flat and they do not change across countries, that gives you a hint that something biological is going on there. Ja, kan det kanskje være noe biologisk her? Lippas studier peker i retning av at det kan være noen medfødte forskjeller, men det ikke noe bevis. As scientists, we never believe something based on one study or one kind of result. You kind of look at a pattern of results. Well, one way you can try to answer the biology question is, does it occur early in development? For å kunne fastslå om barnet en gutt eller en jente, bruker Diseth en leketest. Vi har definert 10 ulike leker. Det 4 feminine leker. Det 4 maskuline definerte leker. Og så det såkalte nøytrale leker. Disse til sammen 10 lekene plasseres i et bestemt mønster. Og så sitter vi med videoopptak og observerer barn i berøring av leken. Og det vi da ser klare forskjeller mellom friske gutter og jenter fra 9 måneders alder og oppover. I forhold til at gutter velger maskuline leker, jenter velger feminine leker.
At gutter vil ha gutteleker og jenter jenteleker i 9 måneders alder, kan jo komme at de allerede påvirket av kjønnsroller, men Dise tror ikke det. Barn født med en klar biologisk disposisjon i forhold til kjønnsidentitet og kjønnsrolleadferd, og så vil miljøet, kulturen, verdiene, forventningene rundt oss forsterke eller moderere det. Du tenker liksom at samfunnet kan skyve en del på dette her, men bare så og så langt? Ja, ikke avgjørende i forhold til å endre den iboende identiteten og anlegget for kjønnsrolleadferd. Jeg finner babies who are 1 day old. And again, we presented them either with a mechanical object or a face to look at, and filmed how long does the baby look at each of these 2 objects. And we find that more boys look longer at the mechanical object, and more girls look longer at the face, even on the first day of life. So this is before toys have been introduced or various cultural biases or prejudices have been introduced. Baron Cohens funn tyder på at disse interesseforskjellene må ha oppstått før barna ble født, i fosterlivet. What we know is that boys and girls are producing different amounts of hormones, but particularly testosterone, that boys are producing twice as much testosterone as girls. And this hormone, testosterone, influences the way the brain develops. Men hvordan vet han at det testosteronnivået i fosterlivet som lager disse interesseforskjellene? We've measured the testosterone when the baby is in the womb, and we've waited till the child is born, and we've looked at their behavior. And what we found was that the higher the child's testosterone prenatally, the slower they are to develop language when they're a small child, and the less eye contact they make, again, at the age of 1 or 2 years old. So the more testosterone is associated with slower language development and slower social development. Så mange kjønnsforskjeller kan egentlig komme av ulikt testosteronnivå. Men hva skjer hvis et jentefoster får unormalt mye testosteron? It's a genetic condition where you produce too much testosterone. And girls with this condition show a very masculine pattern of toy preferences. Testosteronnivået i fosterlivet ser ut til å gi ulike evner og interesser tidlig i livet, men det en varig effekt? We followed these children, they're now about 8 years old, and so we're interested to see how they're turning out. And what we find is that as they get older, the children who had higher testosterone have more difficulties with empathy, with recognizing other people's emotions, or taking somebody else's perspective. But they also have a much stronger interest in systems, in understanding how things work. So even if you ignore what sex somebody is and just look at their hormone levels, you can predict their pattern of interests. For eksempel forstår mennesket ut fra Darwins teori om at våre egenskaper et resultat av en lang utsilingsprosess. The key to all this is how many descendants you leave behind you. And any traits that increase the number of descendants you leave behind you will tend to stay in the gene pool. And so that's what's selecting in particular traits, both in males and in females. Så hvorfor har evolusjonen gjort kvinner og menn forskjellige? If women are generally the ones that give birth, that lactate, that raise children, it would be very surprising if there wasn't some kind of psychological orchestration that helped women achieve those tasks and made those kinds of tasks particularly pleasurable to women. So things like empathy in women, things like avoiding dangerous confrontations where you may be hurt or injured, things like avoiding social exclusion, being pushed out of the group. All of those are good things. All of those mean that you are more likely to survive and to reproduce and to leave children who themselves also reproduce. Og ifølge Campbell det sannsynligvis også derfor dagens kvinner mer orientert mot andre mennesker enn det menn We know from many psychology studies, one of the biggest sex differences is that if you put people under stress, for example, if you say to them, in about half an hour, we're going to be giving you some quite painful electric shocks. We're getting all the equipment ready, so you'll have to wait. Would you like to wait by yourself, or would you like to wait with someone else?
women will choose to be with other people. Men typically under stress choose to be alone. They don't want to be with others. Menn og kvinner I 2010 fortsatt preget av gener som ble utviklet for hundretusenvis av år siden. That's why women have entered nursing, medicine, social work, teaching. All these kind of areas are areas of cooperative exchange where women seem to feel most at home, most comfortable. I mean, of course, there are big overlaps between the sexes, huge overlaps. There are women that are extremely gifted at engineering, physics, chemistry, and so on. But in a sense, that's less typical, I would say, of female interests than it is of male interests. Jeg tenker at evolusjonen sikkert viktig, men kan ikke dagens kjønnsforskjeller likevel best forklares med at vi behandler gutter og jenter forskjellig fra dag 1? Now, we know that sex differences in some areas are really quite large. So I just find it hard to believe that a very, very subtle difference in the tone of voice you use or how long you make eye contact or something like that could really have such a profound effect on the interests and activities and preferences that children show. Det på tide å oppsummere litt. Kan vanlige folk likevel ha rett I at det noen medfødte biologiske grunner til at gutter og jenter har forskjellige interesser? Jeg synes det en del ting som peker I den retning. Men hvis det sånn at kjønnsforskjellene ligger I genene og I hormonene, hvorfor det da sånn at jenter I mindre likestilte land har mer lyst til å lære om tekniske ting enn jenter I Norge? It's an interesting thing, but the more you free people in society, the more you open opportunities for people to do anything they want, the more likely it is that any kind of genetic predisposition they have will be able to express itself. In the gender egalitarian countries like Norway, you really are free to follow your inclinations. You know, in a poor country, you're probably worried just about getting a job. You just want a job. And if it's computers that are going to get you that job in India, for example, you'll go for it, even if you're a woman. But, you know, in gender egalitarian countries, North America and Europe, I think people feel freer just to pursue what they're truly interested in. And my point is, men and women are interested in somewhat different things. Kanskje dette løsningen på likestillingsparadoxet? I et fritt og likestilt samfunn vil menn og kvinner bli ulike fordi de får anledning til å dyrke sine særegne interesser. Før jeg drar hjem igjen til Norge, lurer jeg på hvordan Ann Campbell vil reagere på kjønnsforsker Jørgen Lorentzens teorier. Så forskjellen mellom gutter og jenter egentlig bare kjønnsorganet. Altså, alt som ikke har med det reproduktive systemet å gjøre, for å si det sånn da. Det ikke bare den der nede. Alt utenom det, nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og en del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, ingen forskjell. Følelser, emosjonalitet, ja, følelser, interesser, intelligens, altså kapasitet. Likt. Ja, I utgangspunktet likt, ja. Amazing. Amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. I guess the question I would pose is, where do bodily differences come from? Where do the differences between men and women's reproductive systems come from? Evolution, I'm sure, would be the answer that most social scientists would give. And what orchestrates those bodily differences? What is responsible for the production of hormones and peptides that keep everything going? The human brain, mostly, yes, through feedback systems. It seems to me quite extraordinary that you could imagine that evolution has operated on the reproductive systems and has had absolutely no effect at all on our brain, the single most expensive organ that we have in the body. Thank you very much. This was very, very, very interesting. Maybe we're going to show some of these clips to Norwegian researchers. And get them to react. Yeah, yes, exactly. Yes, in an endless... an endless cycle of reflection. Oh, they'll go mad. Some of the things I'll be like, wow, they'll go absolutely crazy. Det de engelske forskerne sier jo åpenbart veldig på kollisjonskurs med det de norske kjønnsforskerne påstår. Så nå gleder jeg meg veldig til å dra tilbake til Norge igjen og høre med de norske kjønnsforskerne hva de mener om disse funnene. Først møter jeg forskningsleder på Arbeidsforskningsinstituttet, Katrine Egeland, og viser henne Simon Barrons forskning på nyfødte. Og
og jeg forteller henne om Trond Disets studier som viser at gutter og jenter foretrekker forskjellige leker allerede ved 9 måneders alder. Hva tenker hun om Disets funn? Jeg tenker at når han observerer dette her, så ser han det han litt ute etter det. Han ute etter at det kjønnsforskjeller, og at de medfødt. Ok, så han finner det han leter etter på en måte? Ja, det tror jeg han gjør. Jeg synes det interessant å se hvor mye energi man kan bruke på å prøve å forklare. For eksempel sånn som kjønnsforskjeller, biologisk. Men jeg føler at disse sier jo det et element av biologi her, og selvfølgelig samfunnskultur, mens du bare på samfunnskultur. Ja. Og når du ser den forskningen på 1 dag gamle babyer, om det forandrer deg ditt syn på at lik behandling av gutter og jenter ville føre til at de får like interesser? Nei, det endrer ikke på det, nei. Hva på en måte det vitenskapelige grunnlaget ditt for å si at biologi ikke spiller noen rolle når det gjelder menn og kvinners ulike yrkesvalg? Mitt vitenskapelige grunnlag? Jeg har nok et ganske, det du ville kalle, et veldig teoretisk utgangspunkt. Altså, biologi får liksom ikke plass der for meg. Altså, ja. Og jeg synes nettopp også at samfunnsforskning da skal utfordre tenkning som baserer seg på at forskjeller mellom mennesker er biologiske da. Det samfunnsforskningens oppgave å utfordre biologisk tenkning? Bør ikke forskning heller prøve å finne ut hvorfor ting som de er? Det ikke en fare for at Egeland bare ser det hun ute etter, hvis hun på forhånd har bestemt seg for at biologien ikke har noen betydning? Hva med forsker på Senter for tverrfaglig kjønnsforskning, Jørgen Lorentzen? Syns han dette noe interessant? Amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. Det som jeg synes fascinerende med denne vitenskapen, det jo hvorfor de så opptatt av å prøve å finne det biologiske opphavet til kjønn. Altså hvorfor de så frenetisk opptatt av kjønnsforskjellene? Men når du sier at det ikke noen medfødte forskjeller mellom jenter og gutter som forklarer deres ulike interesser, hva baserer du det på? Altså jeg må jo forholde meg til vitenskapen, ikke sant? Jeg skal prøve å si noe om hvordan ting og hva som henger sammen her. Og så langt så har ikke vitenskapen klart å vise at det en genetisk opphav til kjønnsforskjeller. Utover det som har med det reproduktive systemet. Nei, for du anerkjenner jo ikke at de undersøkelser på en måte viser det på... Og det på en måte greit, men... de har en missing link. Harald, de har en missing link. Ja, men hvordan vet du at det ikke noen medfødte? Det det jeg ikke forstår. Nei, men jeg sier at i det øyeblikket de klarer å vite... Ja, men du har jo sagt at det ikke noen viktige medfødte forskjeller når det gjelder følelser, interesser, sånne ting. Hvordan vet du at det ikke noen... Nei, la oss si det sånn at min hypotese at det ikke noen forskjeller. Vitenskapen har ikke bevist at det noen forskjeller, ikke sant? Og da må jeg jobbe ut fra det kunnskapsnivået. Altså, men du antar at det ikke noen forskjeller inntil det motsatte bevist, på en måte? For eksempel, ja. Ja, men det interessant. Og dette ikke noen gode, peker ikke i den retning? Dette svak, vil jeg kalle svak forskning, ja. Jeg vil det. Ja, alt det de andre gjør svak forskning? Jeg spør meg, hadde Lorentzen syntes dette var like svakt hvis det passet bedre med hans teorier? Lorentzen sier at de andre forskerne frenetisk opptatt av å finne biologiske årsaker til kjønnsforskjeller, men jeg oppfattet ikke dem som så veldig frenetiske. De mente jo ikke at alt handlet om biologi. Tvert imot, det var de norske kjønnsforskerne som mente at ingenting handlet om biologi. Hvorfor de så skråsikre? Og det så farlig om det noe biologisk her? Men viktigst, kan man som forsker virkelig forstå verden hvis man ikke tar alle muligheter i betraktning? It's a very moderate proposal to say it's a mixture of biology and culture. I'm not saying it's all biology. I'm simply saying don't forget about biology. I morgen klokken 12.